Holy Macaroni, og velkommen til den her nye serien som vi skal ha. Og det her er en interaktiv serie egentlig. Og den vil foregå på den måten at fotballmanager Norge skal ta over Notts County. Og da er vi avhengig av dere. Så jeg ønsker dere at dere skriver ned i kommentarfeltet hvilken spiller dere vil være. Og da trenger vi å få vite navnet ditt, bursdagen, alt står her nede. Bursdagen, hvilken foretrukket fot, hvilken posisjon du vil spille på banen, nasjonalitet, høydevekt. Og så skal dere også få velge fire tekniske abilities. Hva fanken heter det på norsk? Fire tekniske ting som dere skal få 20 på. Fire mentale valg. Og tre fysiske, siden det er mange færre fysiske. Resten kommer jeg til å sette på random. Dere skal også få lov til å velge to spilleregenskaper, altså player moves. Så finn gjerne ut hva som passer dere best. Og dere må ikke ha. Dere har... Det er helt valgfritt, men maks fire tekniske, fire mentale, tre fysiske og to moves. Og så vil jo det utvikle seg etter hvert. Så skal vi ta over Notts County med kun spillere fra FN Norge. Og vi skal ikke kjøpe noen nye spillere. Vi skal kun ta opp nye unge gutter. Og de vil vi eventuelt rename til andre som ønsker å være med etter hvert. Så vi skal bare bruke klubben. Jeg tenker at vi skal også bare oppgradere da fasiliteten for de unge personene. Jeg kommer til å streame det på Twitch under Tønderjumpa. Men vi kommer også til å lage en samling altså hvor vi går gjennom kampene, viser spillerne og sånt nå, som vi legger ut på YouTube, altså en slags oppsummering på YouTube. Og alle som er med på streamen på Twitch vil også være med på å bestemme hvilke spillere vi skal bruke på laget, og om vi skal akseptere et tilbud, for at det er ikke gitt at dere må være i klubben i det hele tatt, men dere kan ta det, dra videre utover verden, og så kan vi eventuelt prøve å kjøpe dere tilbake senere, når vi vinner Champions League og hele haugen. Så for å være med, så fyll ut spilledataene, sjekk i beskrivelsen, og så skal vi prøve, jeg kan ikke love noen faste dager på streaminga, men jeg skal streame innimellom. Det blir antageligvis på kveldstid. Eller noe dagtid på kanskje i helgene. Ja. Så da blir det spennende å se om vi får et lag da. Vi må få nok entries for at dette skal rulle rundt. Men da ses vi. Og så er dere med som managere og bestemmer. Vi ses. Ha det godt.